Hei igjen. I den forrige videoen så definerte vi begrepet flipped classroom, så nå har vi forhåpentligvis noenlunde tak på hva det kan dreie seg om. I denne videoen så skal vi ta for oss dette spørsmålet her. Hva sier forskningen om flipping? Det er kanskje også tilsynelatende et ganske enkelt spørsmål. Jeg synes det kunne være interessant å forsøke å presisere det litt. Og hva om vi spør oss for eksempel, virker flipping? Lærer studentene våre mer når vi flipper enn når vi ikke flipper? Sånne spørsmål synes jeg er helt rimelig å stille. Og det er kanskje den viktigste varianten av spørsmålet, hva sier forskningen om flipped classroom? Dessverre så er det forløpig ikke helt ukomplisert å gi et fornuftig svar på det spørsmålet. For å forstå hvorfor så kan vi ta en rask sving innom flippingens korte historie. Som vi antydet i den forrige videoen så er det flere flippeskribenter eller kommentatorer som stadig hevder at flipping egentlig ikke er så veldig nytt. Allikevel så er den første publikasjonen som bruker begrepet flipped eller inverted classroom så relativt ny som år 2000. Og som et fenomen som har tatt av på den måten som det har, så er jo flipped classroom enda nyere. I 2010 så var det cirka ingen som hadde hørt om det, mens nå i begynnelsen av 2015 så har i grunnen alle hørt om det. Dette gjenspeiles nok i hvordan litteraturen om fenomenet har utviklet seg. Her har jeg laget et lite popularitetsbarometer, kan vi kanskje kalle det, basert på antall treff på artikler om flipped classroom i fem store referansedatabaser. De første 10-11 årene av årtusene så er det relativt lite å se om fenomenet som vi ser. Men så ganske plutselig i 2012 så ser vi en markant økning som ser ut til å fortsette. Mye av den litteraturen som vi finner, det er kommentarer og editorials og litt sånn lettere faglig stoff. En mindre andel av det er empiriske rapporter, og det som er empiriske rapporter, det er ofte litt sånn beskrivende og anekdotiske rapporter, og foreløpig så er det ganske få metodisk stringente studier som faktisk sammenligner flipping med tradisjonell undervisning eller andre modeller. De fleste av de studiene viser ikke nok lovende resultater, men det er antageligvis for tidlig per januar 2015 å proklamere flipped classroom i seg selv som en evidensbasert undervisningsmodell. Nå er det ikke meningen at denne litt sånn nøkterne vurderingen av effektforskningen på flipping skal være en fullstendig turn-off. Det går nemlig fortsatt fint an å argumentere for at det finnes god utdanningsforskning som taler for at flipping kan være en god idé, mer sånn indirekte. Her kunne vi ha sett på veldig mange ulike spor, tror jeg, men for at det ikke skal bli alt for voldsomt, så har jeg valgt ut tre. Det første er basert på litt sånn overordnet og temmelig ambisiøs utdanningsforskning, representert ved syntesen til John Hattie. Det andre sporet trekker veksler på en type undervisningsmodeller som er nært beslektet med flipping, og som det faktisk finnes relativt god dokumentasjon på at er effektivt, nemlig aktiv læring. Det tredje sporet er kanskje det mest indirekte, men på mange måter også det mest interessante, i det at det ser litt nærmere på mekanismer i god læring, nærmere bestemt kognitiv kapasitet og motivasjon. Denne ambisiøse forskningssyntesen til John Hattie fra 2009 er det etter hvert mange som har et forhold til. Den er altså en andreordens sammentrekning av et nokså svimlende stort antall studier. Han har altså sett på 800 meta-analyser basert på mer enn 52 000 studier og omfattende nesten 150 000 effektstørrelser. Og dette igjen er basert på millioner av studenter og elever.
Og sånn forskning jo interessant og bør være interessant for alle som opptatt av kvalitet i utdanning, tenker jeg. I et kapittel fra 2011 så oppsummerer Hattie lærdommen fra den syntesen for undervisning i høyere utdanning i tre punkter som handler om hva de beste lærerne gjør. Det første punktet The best teachers provide clear learning intentions and criteria for success. Det i seg selv jo ikke noe som nødvendigvis hefter med flippemodellen som sådan. Og det blir kanskje nesten litt en digresjon i denne sammenhengen, men jeg tar det med allikevel for fullstendighetens skyld, og helt malplassert det jo heller ikke. For mange flippeguruer ganske tydelige på at klare læringsmål for kurs, økter og aktiviteter, det en del av suksessoppskriften for vellykka flipping. Det andre punktet, det The best teachers use multiple teaching strategies that emphasize student perspectives in learning. Dette det litt lettere å knytte til flippemodellen, fordi et av flippemodellens fortrinn at den i større grad enn tradisjonelle forelesninger i hvert fall, inviterer til mer enn en form for undervisning. Mest opplagt vel det faktum at i et flippet opplegg så blir studentenes selvstendige eller gruppevise aktive jobbing med stoffet sentralt i selve undervisningsøkta. I flippesammenheng så det kanskje det tredje punktet som det aller mest interessante. Det The best teachers seek feedback regarding the effectiveness of their teaching and provide feedback to students regarding the effectiveness of their learning. Det skal ikke så veldig mye fantasi til for å se at mulighetene for feedback i begge retninger større i en flippet undervisningsøkt enn i en mer tradisjonell forelesningsøkt. Når lærerne slipper først og fremst og hele tiden å konsentrere seg om å presentere innhold, så kan de heller konsentrere seg om og forsøke å se resultatene av studentenes forsøk på å lære. Dermed får de flere hint om hvor effektivt de selv underviser, og samtidig byr det seg gode muligheter til å veilede studentene videre i læringsoppgavene de jobber med på grunnlag av de observasjonene som man gjør seg som lærer. Det andre sporet jeg hadde lyst til å nevne, det aktiv læring. Dette begrepet det rommer nok forferdelig mye rart, men det går an å si at det dreier seg om undervisningsmetoder som gjør studentene aktivt engasjert i læringsprosessen på en eller annen måte. Gjennom skriving eller diskusjon, eller kanskje mest typisk gjennom problem eller oppgaveløsning. Og da fortrinnsvis i undervisningsrommet. Vi snakker altså ikke her om lekser eller lesesalsjobb. Uten at vi nevner alle forbeholdene som vi sikkert burde ta når vi forsøker å oppsummere forskningen på aktiv læring, så det ikke helt urimelig å si at det etter hvert ganske god støtte for at ulike undervisningsformer som benytter studentaktivitet effektive. Her har jeg hentet noen slutsatser fra tre litteraturgjennomganger publisert på 2000-tallet. Den første konkluderer med at det bred støtte i forskningen for de vanligste kjerneelementene i aktiv læring. Den andre med at det dokumentert at studentsentrerte aktive tilnærminger til undervisning mer effektive enn mer passive tilnærminger. Og den siste, som ganske fersk og nok så sånn forbilledlig rent metodisk sett, og som også omfatter en god metaanalyse, den konkluderer med at undervisningsmodeller som bygget rundt studentaktive undervisningsformer både reduserer strykprosent og bedrer eksamensytelse. Nå det noe grunn til å kommentere her, tror jeg, at i sammenligninger av undervisningsformer med aktiv læring med annen undervisning, så det typisk den tradisjonelle forelesningen eller tavleundervisningen som den andre undervisningsformen og som sammenligningsgrunnlaget. Interessant nok så hevder Freeman og medarbeidere i sin litteraturgjennomgang at
nå burde vi slutte å bruke tradisjonell forelesning som sammenligningsgrunnlag når vi ønsker å teste effekten av nye undervisningsmodeller. Sånn som jeg forstår dem, så sier de det nettopp fordi de mener at det ikke lenger går an å mene at den tradisjonelle forelesningen er en levedyktig undervisningsform, at vi nå liksom må heve terskelen litt grann hvis vi vil videre. Så, i den grad et flippet undervisningsopplegg bruker studentaktive læringsformer i klasserommet, og sånn sett skiller seg fra tradisjonell forelesning eller tavleundervisning, hvor det er en større grad av studentpassivitet, så er det god grunn til å tro at flipping kan øke studentenes læringsutbytte. Det tredje sporet jeg hadde lyst til å ta opp, det skiller seg litt fra de to foregående. I de to foregående så har vi sett mye på den litt sånn ateoretiske effektforskningen, hvis vi kan kalle den det, og konklusjoner derifra. Effektforskningen er jo på en måte bunnlinja i regnskapet vårt, men det heter seg jo også at ingenting er så praktisk som en god teori. Så, nå hadde jeg lyst til å knagge flipping på et par teorier om mekanismer i læring. Det er delvis fordi det alltid hjelper å ha en god historie å fortelle om hvorfor vi underviser sånn som vi gjør, men også fordi vi fortsatt, tenker jeg, er under overskriften indirekte forskningsbasert støtte. Jeg har valgt ut to teoretiske rammeverk som det ligger mye dokumentasjon bak. Først litt om kognitiv belastning. Cognitive load theory er basert på kjensgjerningen om at vi har begrenset kapasitet til å håndtere informasjon, til å holde informasjon i bevisstheten, til å manipulere med den og til å relatere ulike elementer av informasjon til hverandre. Vi har begrensning med andre ord i det som kalles for arbeidshukommelsen vår. For å kunne lære noe nytt, så er vi avhengig av å ha arbeidshukommelseskapasitet nok til å jobbe konstruktivt med den læringsrelevante informasjonen. Det betyr at hvis belastningen på arbeidshukommelsen blir for stor, så hindrer det læring. Det er også en kjensgjerning at arbeidshukommelsens kapasitet i praksis øker når vi har kunnskap fra før som kan anvendes til å ramme inn den læringsrelevante informasjonen. Og siden studenter ofte har nokså ulike forkunnskaper, så betyr det i flippesammenheng at studenter har ulik arbeidshukommelseskapasitet for et gitt stoff, og dermed tåler de ulik kognitiv belastning. I en tradisjonell forelesningssituasjon så får alle studenter samme mengde informasjon fordelt utover samme tidsrom. Det treffer noen av dem noe av tiden, men ikke alle. Med andre ord, studentene får, hvis vi ser bort fra rene distraksjoner, den samme kognitive belastningen til tross for at de har ulike forutsetninger for å tåle den. I et flippet undervisningsopplegg derimot, så kan vi se for oss at det finnes noe bedre muligheter for den enkelte student til å styre den kognitive belastningen til et passende nivå, både på egenhånd og i samarbeid med lærer. Når det gjelder den informasjonsoverførende undervisningen, så kan videomedia her utnyttes til det formålet. En video kan stoppes, spoles tilbake, spilles om igjen eller spoles fremover. Og det kan forhindre overbelastning av arbeidshukommelsen, og det kan fasilitere den læringsrelevante informasjonsbearbeidingen. I mange flippet opplegg så vil det kanskje også være bedre muligheter for læreren til å fange opp individuelle forskjeller i læringsrelevant kognitiv kapasitet. Jamfør det vi tidligere har sagt om feedback, blant annet. Og til å hjelpe studentene til å styre den kognitive belastningen, sånn at den er nær det optimale nivået for læring. Et annet teoretisk rammeverk som kan hjelpe oss til å gi mening til den flippet undervisningsmodellen, er det som kalles for self-determination theory. Denne teorien tar mål av seg til å si noe om hvilke betingelser som fremmer motivasjon, både indre og ytre. Self-determination theory er
et nok så komplekst system, og det blir for voldsomt å forsøke å greie ut om hvordan de ulike elementene I dette rammeverket forholder seg til hverandre, så vi nøyer oss her med en ganske grov forenkling. En viktig kjerne I denne teorien om motivasjon, det at motivasjon for en oppgave, for eksempel det å studere flittig, fremmes når oppgaven assosiert med forhold som tilfredsstiller tre grunnleggende menneskelige behov. Det dreier seg om en, behovet for å oppleve mestring eller kompetanse. To, behovet for å kunne styre seg selv eller behovet for autonomi. Og tre, behovet for å ha gode forhold til eller tilhørighet til andre mennesker og til grupper. Uten noe annet enn vår rent intuitive forståelse for disse begrepene, så går det an å se for seg at en flippet undervisningsmodell kan medføre betingelser som bidrar til å tilfredsstille disse behovene. For eksempel så kan sosiale læringsaktiviteter I klasserommet bidra til å fremme tilhørighet og gode relasjoner, både studenten imellom og mellom den enkelte student og læreren. Sånne aktiviteter kan også gi muligheter for å gi oppgaverelevante tilbakemeldinger og hjelp som bringer en student videre I arbeidet med krevende oppgaver og som dermed bidrar til opplevd mestring. Som jeg har nevnt, så det ganske komplekse forhold mellom disse variablene her. Så hvor opplagt det at de jeg nå har antydet faktisk gjelder, det kan man antageligvis diskutere. Men jeg tenker det gode begreper som gir fin inspirasjon når man skal tenke over hva man kanskje kan få til med flipping. Så for å oppsummere litt grann. Flipped Classroom altså et begrep eller en undervisningsmodell som ikke har eksistert lenge nok til at vi per I dag tør å kalle den for evidensbasert I seg selv. Og likevel så det en del god utdanningsforskning som gir en viss indirekte støtte og som gir noen grunner til å være optimistisk med tanke på virkningen av å flippe et undervisningsmodell.